the fuck happened there? Det er en bug i spillet, tror jeg. Oh. Ja vel, dette var jo bare awkward. Oi, hva faen? Det heter at... Oi, what the fuck? Men det var min fyr som løp rett forbi til samme sted. Han der var... Si at, jo! Han der var... Han der tålte ikke kule, da. Au, what? Jeg tror han ble eit. Wow, faen! What the fuck var det der? Fuck you! Den kommer fri! Jeg tenkte bare, oh fuck. Jeg klarte å skyte han, så det tror jeg rett. Kjør, kommer det der, jeg. Hva var det jeg spånet? Jeg spånet ham på frem, så kommer den jævlen der. Fuck off. Charlie. Båt der ute, båt der ute. Javelin, javelin. Nå da. Side step, drang, side step. Hvis du klemmer det, kult. Helvete! Jeg kom flyvende ned fra taket, så bare det... Skulle akkurat til å ødelegge den, og så... Fy faen! Kommer det meg, da? Fuck you! Ja, men så kom det ikke noe annet. Jeg fikk ikke engang beskjed på det. Ja, ok, det er bra. Hæ? Det fløy jo langt borte, ja. Og det er kokk. Vil du bli? Vil du bli? Når du blir stor. Nei, ikke det han sier. Jeg sier bare hva vil du bli. Hva vil du? Oh, shit! Jeg ser en fyr, jeg får en fyr. Nei, jeg... Men han tror han. Han har jo skarhold damage, da. Wow, what the fuck? Skjønn om det der? Fuck you! Åh! Åh, den fikk jeg, den fikk jeg. Ja, det er 100, men ok. Bull og han sitter... Nei, nei. Faen, hvor mye var det? Nei, hva er jeg drev på med? Nei, da var jeg. Hva faen var det jeg drev på med der? Oh, jeg fant en som var inn på det, eller? Hva i alle dager? Faen da? Nei. Glem det. Glem det. Glem det. Ah, fy faen.